Hallo, hallo, morgen og sånn. Nå sier vi skip og hoi, og vi veger oss inn I et område, sentralt I Østlandsområdet. Der sitter vi sammen med gjester. Det kommer gjester I dag inn her. Vi har allerede, jeg kan introdusere allerede bryggerimester Terje Kleppe. Jeg har et lite intervju med han nå etter at jeg har introdusert julepodden. Vi har julemusikk I bakgrunnen. Vi har laget en liten juleinstallasjon. Den skal vi presentere litt senere I podden. Men jeg må få lov til å starte denne julepodden. Kanskje det blir 2-3 episoder. Vi prøver med 1 eller 2. Vi har fått brev, og vi har fått sms'er, og vi har fått telefonoppringninger, og vi har fått digitale hilsninger. Og jeg har 7 stykker. Jeg har lyst til å allerede til episode nummer 3, og vi har 3, 4, 5 planlagt, men det allerede kommet inn. Kommet inn noen hilsninger til dronepodden. Så jeg vil bare begynne på toppen her, og jeg vil jo da begynne med nummer 1, som vi veldig stolte av her I administrasjonen til dronepodden, og det universitetsprofessor I innlandet, herr Bjørn Tallakbakken, ansvarlig for crisis management utdanning til flere norske beredskapsavdelinger, blant annet forsvars spesialstyrker. Han sier til meg på telefonen I går kveld, Kaffen fikk et kick I dag da jeg hørte på episode nummer 3, sa han. Og hjertelig takk, Bjørn. Det varmet den tilbakemeldingen at du liker innholdet I dronepodden, så takk for det. Så må jeg innrømme at det for første gang I et liv, nå sitter jo Terje Kleppe ved min side her, så ble jeg stoppet på Boots apotek I Drammen. Av damene på Boots apotek I Drammen, de hadde hørt om dronepodden og ville ha autografer og selfies. Så jeg må hilse til dem. De følger jo med på poddingen vår. Så har jeg fått noen unge helter, nabojentene og guttene på Gullhaug I Lirdalen, utenfor Drammen, på offroad-sykler med bakoversleik og greier. De sier, vi digger podden, så vi takker dem også. Og så må jeg hilse ifra en eks-samferdselsminister og viceadmiral I NATO. Han skulle også hilse til alle 10.000 droneentusiastene. Det ordnet seg på torsdag. Da kommer pusekatten gående inn her også. Det veldig hyggelig her på bryggeriet, altså. Så snakket jeg med vicepresidenten på Stortinget, Morten Wold. Han skulle også hilse, eller sa jeg skulle hilse, på neste podd. Han også liker det han hører. Kongsberg-gruppen, dere, også med I hilsningsrekken her I dag. Kongsberg-gruppen, som jobber med droner, vil gjerne hilse til dronefolket og si stå på. Ikke gi dere. Og så må vi jo nevne UAS Norway, da. Vi har prøvd å få tak I Kjetil Solvik Olsen. Han har sagt at han gjerne vil podde, og vi veldig spente på om vi får til noe med Kjetil Solvik Olsen. Han veldig varm på at dette kan vi få til. Vi krysser fingrene. Runder av nå første del av podden med hva vi skal omhandle. Altså, vi har en liten kjøreplan, og det da hvilke planer som vi som kommer utover når det gjelder podding I året. Vi skal snakke mer om ølbrygging, juleølbrygging, her oppe på Tyson mikrobryggeri. Vi skal ha en ukjent gjest som skal fortelle litt grann om hva som skjer. Vi skal ha humor og fjas. Vi skal ha litt om 5G. Og så skal jeg jammen snakken prøve å ringe en av damene I dronepodden. Det blir et overraskelsesintervju med en av damene. Vi gleder oss. Rykter om droner skal vi snakke om I dag. Det går rykter om at en mini har kommet. Nå står bikkja ute og bjeffer, men de gjør ingenting. Vi skal lære om meskling og vanning. Vi skal høre om International Drone Day I 2021. Det kan bli veldig spennende. Så får vi et lite innslag fra Ørlandet. Det ikke sikkert at innslaget fra Ørlandet blir veldig hyggelig. Det kan bli morsomt, men det kan bli alvor I det. Og så skal vi selvsagt kontakte noen av de tidligere objektene som har blitt intervjuet I julepodden. Og de skal kanskje ringe inn og si god jul. Vi får se. Stay tuned! Malene Nilsen, takk for at du sporty, og at vi på et, ja, på en armlengens avstand, eller hva skal jeg si, I disse koronatider, jeg kan I hvert fall si at jeg på strak arm, har ringt en av de mest ettertraktede damene I dronerklubben. Og hvorfor sier jeg det, Malene? Jo, fordi vi har en konkurranse gående, og Malene har tatt bildet av noen vakre greier som hun skal forklare om, fortelle om etterpå, men før hun skal fortelle om det, Hvem Malene Nilsen? Ja, hvem jeg?
Nei, jeg en nordlending som har bosatt meg I Bærum. Og jobber vel som fotograf, da. Og da har jeg begynt å fly drone også. Og ja, det hovedsakelig boligfotografering jeg driver med. Så derfor kommer jo dronen inn, da. Men det mye annet, og da. Bryllupsport og... Ja. Men Marlene, Marlene... Du ligger jo veldig I toppskiktet nå I droneklubbens fotokonkurranse med et fotografi som jeg synes vanvittig kult, og det over 30 stemmer på bildet ditt. Kan ikke du si litt om hvordan du tok det bildet og historien rundt det bildet? Det, historien egentlig ikke så veldig spennende, men det var jo en fin dag I Bærum da. Bildet jo tatt av Kalvøya. Og det var til områdebildet for meglerne I Bærum. Bildet ble tatt da. Så det en serie av flere bilder, men det var det som jeg synes var det kuleste bildet av Sandvika, og det kuleste dronebildet jeg har tatt til nå da. Nå det jo utrolig mange kule bilder med I den konkurransen da, så... Jeg har bare vært heldig med å få så mange likes som jeg har fått, men ja, så det jo ikke så mye, jeg har ikke så mye kult å fortelle om det, så jeg fløy opp dronen og tok planla bildet litt på forhånd før jeg skulle ta det. Og så var jeg bare sinnssykt heldig med både været og bildet der og da. Tid og sted, vet du, det det handler om her I livet på mange områder. Nå jeg litt sånn, du skjønner, podden nå på besøk på et bryggeri, så vi driver og brygger juleøl nå, mens du og jeg snakker sammen. Så det vi gjør, så nå lager vi et julebrygg, ja, og så har vi litt bakgrunnsmusikk, julemusikk, og så har vi pyntet her sånn, så du kommer til å se det, denne podden her, at vi har pyntet garasjen. Og vi sier det at vi brygger på et hemmelig sted, et sted I Østlandsområdet, det det vi sier. Det veldig sånn, vi synes det litt morsomt å si. Men Marlene, det alle 10.000, og jeg blir 10.000, nesten 10.100 snart, det mer enn 10.000 droneentusiaster lurer på, hvilken drone benyttet du når du tok dette bildet? Jeg brukte faktisk en DJI Mavic 2 Pro Zoom. Oj. Så här är en dame som brukar det bästa som finns I marknaden. Ja, om det bästa, vet inte det finns väl något som är ända vassare. Zoomade du eller tog du helt normalt bilde? Jag tog det bilde zoomade jag inte på. Nei. Så jag brukade full vinkel. Men Marlene. Jag har ett lite morsamt spørsmål till dig. Og det går på, hva, har du fått med deg at det blir nytt regelverk fra neste år? Det har jeg fått med meg. Hva gjør du med det, Marlene? Oppdatert. Hva gjør du med det? Jeg gjør, vet du hva? Jeg har hatt så mye jobb at jeg har faktisk ikke forlest. hva det gjelder. Så jeg kan egentlig ikke si så mye om det. Jeg må nok sette meg ned og lese det her. Så hva jeg gjør til neste år, det kan jeg få satt meg I da. For å si det sånn, Marlene, vi I dronepodden, vi skal hjelpe alle de 10.000 medlemmene vi har med å forstå enkle steg som du kan gjøre, som gjør at du kan fly akkurat som før, fra første til første. Da må du bare gjøre noen smarte ting, så vi skal ha en egen podd om det rett før vi går inn I nyåret. Og da skal vi forklare på 1, 2, 3 hva du må passe på og hva du må gjøre, for å komme I mål, og det ikke så vanskelig, skjønner du, det ikke så vanskelig som man tror, vi skal forenkle det, koke det ned, som en mentor av meg sier, Mr. Peppe Tamburo, Giuseppe Tamburo, han sier til meg, Stig, du må alltid koke ned, sier han, og det driver vi med, og det skal vi koke ned med, og så skal vi lage noen retningslinjer, og noen guidelines til dere 10.000 interesserte, og forklare hva som skal skje etter nytt. Men, Marlene, nok snikksnakk fra min side, kan du gi en liten julehilsen? Jeg vet at det litt tidlig kanskje for mange, men nå, dette opptaket skal jo gå før jul. Kan ikke du gi en liten julehilsen som kvinnelige representant for Donnerklubben? Jeg kan begynne med å åpne en julebrus. Oi! Hva for noe? En julebrus? En julebrus, ja. Så koselig, gjør det. Det var den åpnet.
tror jeg klikket, det kom mens jeg pratet. Og så vil jeg bare si til alle kvinner og menn nå da. Kjør drone, det dødsartig. Det veldig lett. Og god jul. Masse god jul. Spis god julmat, drikk juleøl og kos dere. Åh, jeg får neste julstemning nå, eller jeg får julstemning. Nå setter vi på litt julesyn i bakgrunnen. Dette veldig bra. Tusen hjertelig takk, Marlene, for at du på så sportig. Det så mange sportige folk i Nordklubben. Jeg helt overrasket. Folk sier, ja, kjør på, sier du. Du altså en sånn som sier, kjør på. Og så må jeg si en ting. Når jeg tok telefonen i sted, så snakket du kav østlending. Men nå, når vi pratet, så snakket du sånn som du snakker hjemme. Det synes jeg var gøy. Tusen hjertelig takk. Det har mistet veldig mye av dialekten min. Så det, ja. Han Tronestig, han vil at du skal snakke med nordlending. Jeg gjør mitt beste. Marlene, vi hilser. 10 000 medlemmer hilser. Jeg tar det ansvaret på meg som administrator og sjef for Dronepodden. Dronestig hilser tilbake til Marlene Nilsen med en riktig god jul og et godt nyttår når den tid kommer. Tusen, tusen takk for at du ville stille. Var hyggelig. Ha det bra. Ha det. Der tror jeg faktisk telefonen ringer. Telefonen ringer her. Telefonapparatet står her og kimer. La oss ta den telefonen her. Hva i all verden? Hallo, hallo? Hvem det som snakker? Ja, det er Ola. Ola Kunnaren fra Ølandet som ringer. Jeg er gårdbruker og vil gjerne være anonym. Ja, du vil være anonym, men det skal vi få til. Har du dop I hjertet? Ja, det dere som driver på meg som droner og sånn, jeg skjønner ikke hvorfor ikke dere kunne vært på banen litt tidligere. Nå har vi vært belemret med en hel haug med sånne helvetes nye jagerfly oppe her. De kaller dem for F-35, og det bråker noe infernalsk, og på grunn til det så har vi måttet legge ned fullt to gårdsbruk. Og kyr ut på her nå, de går med hørselvern. Og jeg vet ikke om dere klar over det, men det hadde jo vært mye lykkere om vi kunne hatt noen lavstrøende droner som vi kunne peise ut I Barentshavet I stedet for å drive med flymaskiner og pakke folk oppi. Det virker innmari gammeldags. Jeg vet ikke om dere har noen synspunkt på det. Jo, da, dette jo morsomme, freske spark dette her ned mot Østlandet. Hva med fuglereservat oppe hos deg der da, på Ørlandet? Nei, fuglene den berger nå så langt da. Min spådom mener at første F-35 så går I bakken I Norge kjente av for motoren fullt og grovast, men det noen annen sak. Men jeg synes jo det litt gammeldags da å holde på med det bråkott flyene. Det kunne jo vært forskånt for synes det her da. Vi noterer oss dine synspunkter. Vi kjære anonyme fra Ørlandet gårdbruker. Dette var friske fraspark I en julesending, men vi skal ta det med, vet du. Takk for innspill! Vi inne fra dette ukjente stedet I Østlandsområdet, bryggeriet. Dette julepotten. Vi må jo fortelle litt om hvilke planer vi har for neste år, altså slutten av året I år og neste år. Og hvis dere hører litt lyder I bakgrunnen og sånn, så det bare helt naturlig. Vi på et bryggeri, podder, julepodden I år. Nå har vi akkurat hørt Marlene fra Lommedalen, Marlene Nilsen, vår kvinnerepresentant I droneklubben. Hun en av 400 jenter, damer. 33 år var hun, hadde barn, hund, familie, jobbet som fotograf, men hadde droner som hobby og interesseområde. Det skal vi høre litt om etterpå. Men jeg har lyst til å fortelle litt om hva det som skal foregå I slutten av året I år, gjester og neste år. Vi har nemlig en liste nå over mange. Vi blir kontaktet, faktisk. Jeg kontakter noen, men vi blir også kontaktet av interessante personer som gjerne vil bli poddet. Kjempegøy. Vi har folk som Bjørn Amundsen, Telenor, dekningssjefen. Telia vil gjerne podde. Telia vil snakke om 5G. Telenor vil snakke om 5G. Vi har en forespørsel inne hos UAS Norway med Kjetil Solvik Olsen. Han har fått noen spørsmål og sitter og vurderer om han har lyst til å være med og podde, og det tror jeg han har lyst til.
Vi I gang med Lars Mondrad Krohn. Han da professor 2 innenfor innovasjon Universitetet I Oslo og jobber med et droneprosjekt som fryktelig spennende. Han skal vi ha en podd med. Vi I gang med Lisa Karina Bakke. Hun kunstner og har fått et oppdrag av den norske ambassaden og den japanske ambassaden med å få teknologene og kunstnerne til å samarbeide på tvers av kloden. Hun skal vi podde med. Hun har laget noen flotte dronevideoer og veldig opptatt av droner. Så har vi jo fått flere forespørsler faktisk på Frode Sten. Vår herlige Frode Sten, 10.000, nummer 10.000 som vi kaller den. Han har vi fått så mye innspill fra, ikke fra han, men fra de som har hørt på den episoden. Og jeg snakket jo om en del 2. Og de lurer jo på om vi kan ta det ganske kjapt på nyåret, en del 2 med Frode Sten. Det må vi prøve å få til. Frode Sten har jo blitt en karakter I dronepodden. Vi vil selvsagt snakke mer med Mr. 4G, som nå bygger opp nytt 5G-nettverk I Norge. Ved siden av Telia og Telenor sine public-nettverk, så bygger han privat 5G, så han skal vi snakke med. Henning Pedersen må vi ikke glemme. Henning Pedersen, dere. Han har jo jobbet med droner I 20 år. Det han som arrangerer alt av droneintroduksjonskurs for jeg vil ikke si barn, jeg vil si ungdommer, interesserte ungdommer, holder kurs, lager små droner, lager droneworkshopper, lager uker, arbeidsuker med ungdommer I forbindelse med ferie. Fantastiske Henning Pedersen skal vi dronepodde med. Vi en invitasjon liggende inne hos han. Så skal vi høre litt med industrien, eiendomsforvaltere I Norge, som interessant. Norgesgruppen, vi har Ragde, vi har flere store norske, som, norske eiendomsforvaltere som har lyst til å snakke litt om hvorfor de nå begynner å bruke droner mer og mer. Og så skal vi til Hemsedal. Dronepodden skal på tur. Vi skal på tur til Hemsedal, og vi skal hilse på Bjørn Holte I Hemsedal. Da skal vi ut og reise. Vi skal ikke gjøre det på FaceTime og så som vi gjør med disse andre. Da blir det et kjøreoppdrag hvor vi drar med oss noen politifolk I bilen. Og så beveger vi oss oppover til Hemsedal, til Bjørn Holte. Han jobber jo da med innovasjon og implementering av innovasjon I Hallingdal, Hemsedal-regionen. Bjørn Holte, de som ikke vet hvem han det han som fant opp mye av det som av det hetteste som foregår på internett I dag, som mange nå begynner å implementere rundt omkring, det fant han opp for 10, 11, 12 år siden. Han har drevet noen mobilselskap I USA. Han har vært en av de viktigste norske gründerne for teknologi I New York og I USA mange år. Nå har han kommet hjem til Hemsedal, og han skal vi snakke med. Han har veldig mye spennende å snakke om. Og så må vi ikke glemme at vi skal snakke mer om International Drone Day som skal foregå neste år. Og da har jeg tenkt å ta et fremmeddansk intervju. Da må vi over på et språk som noe annet enn norsk, for da skal vi snakke med Sara og David O'Neill. Det de som startet sammen med oss andre 128 land den første internasjonale dronedagen I 2015. Den arrangerte vi jo på stoppen I Lirdalen, eller Lirdalen som jeg kaller Drone Valley. Han skal vi ha et intervju med på engelsk, fordi han jo veldig på hugget nå, for at vi skal prøve å få til en ny International Drone Day, og vi skal lage en International Drone Day for Skandinavia da neste år, og jeg håper at alle som hører på dronepodden og interessert I droner vil henge dere på der. Nå driver vi og trykker I bakgrunnen her på kokeapparatet for mer øl, så jeg runder av der litt nå, og så kommer vi plutselig tilbake. Hallo, Lars Mondrad! Hei, hei! Hører du hvem som ringer? Det ser jeg, Stig. Dronestig? Den berømte dronestig ringer meg. Det en ære å bli oppringt av deg. Det, Lars. Det helt fantastisk. Har du drukket? Har du drukket juleøl? Det var et godt svar. Har du drukket juleøl? Nei, jeg er tørst. Du, Lars. En mann på 80. Hvor gammel du nå? Du 87? Nei, jeg ikke over 100 da. Jo, du over 100. Du I klubben til han Tess-grunneren, du? Ja, nettopp. I den 102-klubben? Når jeg 104, så skulle vi ta et sabbatsår. Ja, og så skulle du gjøre etter det året. Hva skulle du gjøre da? Ja, da skal vi begynne på nytt. Da går vi I barndommen. Ja, men du skjønner, det du dronestig som ringer, skjønner du?
Ja, jeg skjønner det. Det en stor ære. Har du fått med deg at Dronestig driver med dronepodding? Drone. Dronestig har begynt med podd. Med hva? Med podding. Podcast. Nei, det har jeg ikke fått med meg. Har ikke du lyttet til disse flotte episodene som dronepodden nå serverer fra luftfartssynet, forsvaret, diverse flotte instanser? Har du ikke fått med deg det? Nei, dessverre du. Jo, da skal jeg sende over det. Jeg er jo som en zombie, vet du. Nei, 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 du ikke noe zombie. Jeg har kollegaer, jeg vet Lars Monrad, som refererer til deg. Vi hadde et møte her om dagen, og så sier en kollega min at vi har en mann med som heter Lars Monrad Krohn, sier jeg, og så tar han ordet fra meg, og så sier han, og vet du hva, eller sånn, han kjappere I huet enn meg, og han 87 år, og jeg bare 32, sånn. Det var da fælt til overdrivelse. Du, Lars Monrad, professor, jeg kaller deg professor Monrad Krohn, jeg kan kalle deg innovatør, jeg kan kalle deg Norges vasseste gründer, jeg kan kalle deg en av mine helter. Ja, tusen takk, men du, nå må du stoppe, for jeg klarer ikke. Det to helter jeg har, vet du. Den ene, han heter Terje Aas, han bryggerimester over bryggeri I Drammen, det heter Aas Bryggeri. Og så det Lars Monrad Krohn. Dere to mine helter. Ja, tusen takk, det var men, fint. Men Lars, jeg ringer deg, fordi jeg driver og lager en julepodd. Og nå jeg på et bryggeri. Jeg driver og brygger øl, juleøl til jul. Og så, hadde jeg lyst til at, I og med at dette dronepodden, så hadde jeg lyst til å gi et lite kort spørsmål til deg, Lars. Og det hvorfor selveste Lars Monrad Krohn så interessert I droner? Fordi de der. Ja, men du slipper ikke så lett unna. Hvorfor du så interessert og glad I droner og dronemiljøet I Norge, og hvorfor står du på natt og dag for oss som jobber med droner? Ja, du, en dåre kan spørre mer enn ti vise kan svare, så nå du er ikke noen dåre, men jeg kom bare på det ordtaket, fordi jeg klarer ikke å svare på det sånn uten videre. Da skal jeg hjelpe deg. Det kommer an på hva du skal bruke det til. Da skal jeg hjelpe deg. Da må du hjelpe meg, ja. Det må du gjøre. Jeg trenger hjelp, skjønner du. Ja, absolutt. Du hjelper meg, og jeg skal prøve å hjelpe deg. Du har et prosjekt gående som mange I Norge vet mye om, fordi du holder presentasjoner om det, og det heter Dronebud Solutions, Dronebud Transportation. Kan du si litt om det prosjektet? Ja, men du, hva dette til? Skal du bruke det på ølet? Nei. Jeg driver med podding nå, og så jeg på et bryggeri, og så skal jeg lage en julepodd, hvor vi skal intervjue mennesker I Norge som har kjempemorsomme, eller som har interessante aktiviteter rundt, og ideer rundt droner. Og derfor har jeg intervjuet nå 4-5 mann før deg, og nå kommer du nummer 6 inn. Og da spørsmålet... Hva skal Lars og hans samarbeidspartnere gjøre med droner I fremtiden? Har dere noen ideer rundt det? Ja, du vet jo svaret på det spørsmålet. Det jo livets tilfeldigheter førte jo til at det var en venn av meg som ringte og sa han kjente en kar som trengte hjelp til finansiering av sin dronevirksomhet. Ja. Og det førte til at jeg oppdaget at det var noe jeg ikke skjønte, nemlig jeg en smule nysgjerrig. Og da ble jeg litt ble nysgjerrigheten vakt. Ja. Og så ble jeg litt fascinert av de mulighetene som ligger I ny teknologi. Jeg er alltid fascinert av ny teknologi, fordi at det skaper oftest nye muligheter for forretningsvirksomhet. Ja. Og denne tanken som ble sådd for 4 år siden, den var å bruke
droner i medicinsk transport. Hva? Du har idéer om å frakte mediciner mellom sykehus og laboratoriene med å bruke droner, det du sier? Ja, det var ideen om å frakte biologisk materiale. Biologisk materiale? Ok. Sykehus og laboratorier og forskjellige steder hvor timing var kritisk. Ja. Ja. Hva mener du med timing kritisk, Lars? Ja, som mange vet som har studert sykehuslogistikk, ja. Så sykehusene gjerne organisert i stor utstrekning efter blodprøveresultater. Ok. Det vil altså si at de interne arbeidsoppgavene internt på et sykehus, de ofte avhengig av å få vite resultatet av en blodprøve. Ja. Og nå har riktig nok mange sykehus egne laboratorier. Ja. Men det også muligheter og egne laboratorier. Og i en by så vil man kunne rasjonalisere laboratorietjenestene med å spesialisere laboratoriene, for det veldig kapitalkrevende utstyr å drive et laboratorium, og da kan man spesialisere laboratoriene og bruke laboratorieutstyret mer rasjonelt. Og det vil også være muligheter å sikre tryggere tidspunkter for når prøvene klare for de som rekvirerer prøvene. Ja. Ja. Og med en sikring av tidspunkt for, og da det, mind you, viktig med hurtig respons på blodprøveforespørsler. Ja. Da vil det kunne effektivisere den interne logistikken i sykehus. Du, verden, dette hørtes ut som en forlengelse av rørpostsystemet, det her. Ja, du kunne kanskje se på det på den måten. Da blir det roboter på taket da, som skal bytte batterier på droner og flytte gods fra dronene over til nye droner, og så skal de fly videre, og så blir det logistikkløsninger av en annen verden. Det kan være en mulig fremtidig scenario. Hva tror du om dette med 4G og 5G som kommer nå, herr Krohn? Ja, jeg tror at for å kunne fly trygt langdistanse, så vil kommunikasjon, radiokommunikasjon være kritisk. Ja. Og 4G og 5G vil jo komme til å bli tilbudt som dekning over store deler av landet. Ja. Og da vil det kunne være et antageligvis godt alternativ for radiokommunikasjon med den flyvende dronen. Hvorfor blir det sikrere? Kan du forklare medlemmene? Vi har blitt 10.000 medlemmer nå i droneklubben, Lars. Kan du fortelle alle 10.000 på en fin måte hvorfor det blir sikrere med 4 og 5G? Hvorfor det blir tryggere? Punkt 1, det jo at man skal ha et det som koster med dronetransport, det jo menneskene som nødvendigvis må være bak styringssystemet for å styre en drone. Og nå vil dronene teknisk sett kunne fly autonomt på visse strekninger, men luftfartstilsynet og sikkerhetsmessige grunner, så krever de at det skal være mulig for en manuell backup i et krisetilfelle ved for eksempel bortfall av GPS eller jamming av GPS. Ja. Og da vil
4 og 5G kunne være et alternativ, spesielt 5G med høyere båndbredder og lavere latency-tider, kunne være et effektivt alternativ lavpristilbud til dronebransjen for å styre, for å ha radiokommunikasjon, nødvendig radiokommunikasjon med dronen for å kunne sikre at et menneske kan overta styringen i tilfelle de automatiske systemene skulle falle bort. Du, Lars, da har jeg som administrator av droneklubben og dronepodden med dronestig i spissen, har lyst til at du skal si, bruke ett minutt for å fortelle hva du ville ha gjort hvis du var en norsk gutt eller jente som var interessert i teknologi, også droner, og du skulle bygge opp noe spennende. Det det mange av i droneklubben, skjønner du, som gründere, som driver nå og leter etter måter og kanskje nye smarte ting å satse på. Hva ville du som far i huset nå, på øverste nivå vi påstå, gi oss et som råd før jul? Ja, det ikke noe sånn veldig lett spørsmål å svare på, fordi dette bruk av droner, det henger jo sammen med digitalisering av logistikkløsninger generelt. Slik at hvis jeg skulle gi noen råd til droneinteresserte, så ville jo det være et spørsmål om hvor man vil spesialisere seg. Ja. Og fordi det vil være nødvendig med, hvis Norge skal gjøre noe internasjonalt bemerkelsesverdig, ja, så må man være internasjonalt konkurransedyktig. Ja. Da nytter det ikke å være bare på et hobbynivå. Nei. Da må man trenge gjennom hobbynivå og komme på et profesjonelt nivå. Og da er det veldig viktig å angripe problemstillinger som internasjonale, og hvor man kan være verdensledende fra dag én. Slik at mitt råd vil være at man har det for øye, at skal man engasjere seg med droner, så er det blitt så liten at man må se på dronebusinessen i et verdensperspektiv fra dag én, og ikke bare på hva som gøy i øyeblikket. Ja, dette var morsomt å høre. Har du lyst til å ønske oss god jul, oss som 10.000 droneinteresserte i droneklubben? Ja, selvfølgelig. Få høre. Jeg vil ønske alle i droneklubben en god jul, og ha det gøy og ha det morsomt, og let etter internasjonalt problemer. Vet du hva, Lars? Da skal jeg som representant for 10.000 interesserte dronemedlemmer. Vi var akkurat 10.000 i forrige uke, Lars. Vi har feiret det med et intervju av Frode. Jo, takk for det. Vi var akkurat 10.000, og da intervjuet jeg nummer 10.000. Han heter Frode Sten fra Mo i Rana. Det en episode som ligger ute på dronepodden. Jeg skal sende deg linken etterpå, Lars. Og så vil jeg på vegne av alle 10.000, Lars, si tusen takk for at du ville bruke litt tid sammen med oss i dag, og at jeg nå putter noe av dette her inn i denne julepotten vi skal servere før jul for medlemmene. Og så igjen takk for at du vil snakke med oss, og så ønsker jeg deg og din familie riktig god jul og godt nytt år når vi kommer dit. Samme til dere, og tusen takk for sjansen til å spre mine synspunkter.